I dag konkurrerer Henrik Oven og Nora Svendiksen og meg selv i å cancele hverandre. Gud bedre oss alle, sier jeg. Du er for alle miljøtiltak til å ikke ramme deg selv. Nei, det er ikke... Jo, det var det du sa. Nei, det var ikke det jeg sa. Jo, du sier det. Ja. Unnskyld, jeg dreit meg ut her. Gjerne ikke så mye blitt. Men nå må du svare på spørsmålet. Vi er tilbake med en ny sesong hvor jeg, Vegard Harm, konkurrerer med litt mindre kjente mennesker enn meg selv i forskjellige fagområder på Kristiania. Er det rektor? Hei, så hyggelig. Men alle tar... Bry deg litt, da. Hvorfor skal jeg bry meg? Ja! Yes. Hallo. Jeg er Nora Svenningsen, rein komiker. Ikke noe TikTok-fjott her i gården. Jeg heter Henrik Oven og driver mest med TikTok, egentlig. Har du spurt om Henrik van Trott? Ja, på TikTok så har jeg 305 000 følgere nå, tror jeg. Og det er jo mye folk. Jeg har et handicap i min høyre arm, en nerveskade, plexus brachialis. Kommer jeg til å bruke det, både til å skjerme meg bak ting, og en unnskyldning til å få folk til å få medlidenhet. Jeg har faktisk studert på Kristiania, kanskje jeg har litt fortrinn der. Nei, altså jeg føler jo meg som en pappa, ja, som skal ta med ungene på tusenfryd. Der er det. Henrik og Nora, ja. Sitt. Så pent. Gleder dere? Ja. Ja, jeg føler jeg er med på fangene på fortet. Ja, men det er litt fangene på fortet. Ja. Bare med fagområder. Har dere konkurranseinstinkt? Ja, veldig. Faktisk. Ja. Skal vinne. Og du er der, ja. Ja, ja. Og det er veldig stressende for meg. Jeg var stresset over at det så ut som du skulle sette deg, men du ble stående. Sett deg ned, du. Bare stå foran. Jeg synes det er hyggelig på en måte å snakke med dere litt sånn. Ja. Ja. Ovnefra. Oh. Det liker du. Mm. Det vil ikke du! Jeg tror dette blir en bra dag, ja. Jeg gleder når vi bare kjører i gang nå, tenker jeg. I dag skal vi konkurrere i fagområdet HR, markedsføring og kommunikasjon, og derfor har vi Ketil med oss. I dag skal dere få lov å oppleve noe dere har drømt om lenge, nemlig hvordan det er å være veldig sterkt mislikt og stå i fare for å bli cancelled. Ja. Åh. Altså, mitt forhold til cancelling er jeg er pissredd for det. Dette tenker jeg på hver dag. Det går ikke en dag uten at jeg er sånn, ok, alt kan være over i morgen. Dette går til helvete, ikke sant? I fagområdet HR, markedsføring og kommunikasjon, så driver vi med alt fra journalistikk til organisasjon og ledelsesting. Men en ting som jeg jobber en del med og er veldig opptatt av, det er jo retorikk og krisekommunikasjon, og også litt grann PR. For dere som er influensere, er kanskje dette ekstra relevant. For vi ser jo en del av deres yrkesgruppe av og til kanskje har litt for mye vippulver i posen når de går på byen. De kan si noe dumt til en, ja, til en dørvakt på et utested. Eller at ektemannen din driver med aksjer. Det er kanskje ikke så aktuelt for dere, da. Men at driver med aksjer nede i kjelleren. Og da er jo egentlig spørsmålet, hva er det som kan hjelpe oss da? Det er krisekommunikasjon. Det vi skal gjøre i dag er at dere kommer til å få et fiktivt scenario hvor dere har gjort noe skikkelig dumt som dere kanskje skammer dere ordentlig over. Og det som er verre er at hele liksom karrieren som influencer står på spill. Og da er spørsmålet, det er fortsatt håp, for dere har innkalt til en liten pressekonferanse. Men hvem klarer der å svare godt på de kritiske spørsmålene som nå kommer? Jeg kommer til å måle dere på om dere velger på en måte det vi kaller responsstrategier, som på en måte klarer å få saken til å dempe seg og gå vekk. Og på en måte bli mindre enn han ellers trengte å være. Ok, dette blir jævlig. Jeg kjenner det på kroppen. Ja. Men vi får bare gå og få jobbe opp noe mot her. Ja. Å nei, det er ordentlig! Nei, det er ordentlig. Det er kjempeordentlig! Nei, jeg tror det er ordentlig! Nå, dette er ikke noe gøy, og jeg får PTSD for noe som jeg ikke har opplevd før. Altså, når jeg skal gå og sette meg nå, så er jeg sånn... Dette er på en måte også litt av en drøm. Altså, jeg har alltid drømt om å liksom gå inn i et rom hvor det er masse mikrofoner, og jeg er sånn... Hi everyone, men det er litt mer sånn, I cured cancer. Jeg kommer sikkert til å få hjernen til. Heisan, Vegard. Hei. Du skal svare på følgende scenario. Mm. Du skal være med i et nytt TV-program som handler om hvordan vi skal gjøre ting som gjør det enklere å redde miljøet. Men i en slags hylleste Lady Gaga, så stiller du i premierefesten til dette TV-programmet i det du kaller en kjøttkjole. Og så sier du også til journalistene som er der at du aldri kunne tenkes deg å omgå veganere sosialt. Nå koker det på internett, og det er veldig mange mennesker som nå lurer på hvorfor denne hyggelige, folkekjære Vegard Harm har kunnet synke så lavt at han tråkker på hele norsk miljøbevegelse. Så mitt første spørsmål er jo da, hva tenkte du når du tok på deg kjøttkjol, Vegard?
den kjøttkjolen er jo ikke ekte. Ja. Det er, jo, den er ekte, det er, bare, det er en kalv som allerede var der. Så det var en kalv som allerede var... Nei, det var et dyr som hadde dødd av naturlige årsaker. Flere kjente miljøvernere har nå vært ute og sagt at du har tråkket på hele norsk miljøbevegelse. Hva har du å si til det? Kjøttkjolen var utelukkende slags satire og overfor liksom det med kjøttproduksjon og at det er miljøskadelig. Og det med veganere er bare det at jeg har en venninne. Ja. Som er veganer, og hun er ikke så grei. Nei, dette med veganere er jo litt personlig for deg. Jeg har personlig dårlig forhold med veganere, men det er utelukkende fordi at de ser veldig ned på meg som spiser kjøtt. Så det vi må tenke på her er at... Du er for alle miljøtiltak som ikke rammer deg selv. Det er det du sier. Ja, nei, altså... Nei, det er ikke... Jo, det var det du sa. Nei, det var ikke det jeg sa. Jo, du sier det. Ketil? Du sier at du skal fortsette å spise kjøtt. Ja. Ja, koste hva det koster. Altså, underveis her så mister jeg det egentlig litt. Det er så mye at jeg blir sånn, herregud, den skjærer den dialekten din også. Selv om så gråtende veganere på TikTok. Men griner de så mye, de veganerne, de er jo så slitne. Men jeg har et spørsmål her. Ja. Nora fra Hønefoss Festmagasin. Og jeg lurer på, hva gjorde hun med den kjolen etterpå? Du, den ble faktisk tilberedt og videre servert på et suppekjøkken her i Oslo. Ja, så utrolig heldig. Nei, takk for meg. Strategien min i dag er å prøve å skape en lagfølelse i rommet. At her er vi alle i samme båt. Litt sånn kumbayama-lord. Og prøve å liksom legge vekk fokus fra det som egentlig har skjedd. Ditt scenario er som følger. Du har jo da blitt kritisert av Snorre Monsson, som mener at humorshowet ditt kan karakteriseres som selvsentrert handicap-humor. Da ble du litt lei deg. Og så sa du til han at det er tross alt bedre å være handikappa enn å være rødhåra. For alle vet jo at rødhåra mennesker ikke har sjel. Ja. Men nå har jo da Norsk organisasjon for rødhårede, de har sendt ut en pressemelding, og de skriver jo der at vi er den siste gruppen i Norge man kan tråkke på uten at det får konsekvenser. Hva mener du med rødhårede mennesker ikke har sjel? Gingers don't have soul. Det er jo et quote som mange har både på vegg og Facebook. Ja, vet du hva, den hjernen min er grøt. Og så gjerne ikke så mye blitz. Det går greit når nå, du nå må du svare på spørsmålet. Hva mener du med at rødhårede mennesker ikke har sjel? Kan du svare på det? Jeg tror jeg får mye av faktaen min fra South Park. Og det er jo en utrolig artig linje. Jeg synes det er så gøy. Han gingeren som klikker i kameraen står i Colorado og klikker og sier gingers have soul. Okay. South Park would say that red hair people don't have souls, okay? Er det mye sjel i han lille snurrevippen der? Ja, den er dyp. Er det han snurrer? A fat ginger. Ja, vi har sett det. Det er veldig fint. Du mente jo åpenbart ikke dette særlig ironisk. Du sa jo det er bedre å være handikappet enn å være rødhåret. Det er så mye spørsmål fra den der bergenske tuten, altså. Jeg begynte å svare på et, og så fyrer du. Jo, men altså det å angripe journalister er sjelden en god strategi når det er krise. Men her er det jo du som blond, suksessfull komiker. Handikappet? Ja, og det er klart, det er jo en del av det. Han stiller spørsmålstegn med, bruker du handicapet ditt strategisk i kommunikasjonen din for å få sympati? Ja. Jeg spiller så mye på handicap, og det er også, vi er jo den underste gruppa. Ja, men ikke noe. Henrik fra Mossa Avis her. Ja. For du sa nettopp at rødhåret er under handicappa. Akkurat over. Akkurat over. Akkurat over? Så den stryker du med. Hva er det du legger i det, egentlig? Nei, handicappet er jo underst. Det er vi som får all driten. Har du prøvd å strikke med det her? Det er ingen tilrettelegging. De jævla sparkesyklerne, jeg må alltid gå, ja. Mm, det er ikke noe tilrettelegging. Så mener jeg forskjell på rødhåret og blånt? Ja, rødhåret kan kjøre sparkesykkel. Det er ikke alle vogne på trikken du kan sitte på. Nei. Hva tror du Snorre Monsen kjenner på nå, da? Meg og Snorre har ikke gjort opp med at han angrep mitt handicap først, så angrep jeg han stussen han setter på. Ja. Og så har vi gjort oss enige om at, ok da, vi fikk begge to le, men begge ble litt såret på hverandres vegne. Ja. Nå lager vi en TikTok om det. Ok, så dere har ordnet opp dere imellom? Ja, vi er gode kollegaer. Ok. Ja. Nei, men jeg skjønner. Takk.
Strategien min blir egentlig enten å legge meg helt flat, eller så blir det bare å stå for det jeg har gjort, rett og slett. Altså. Vi får se hva jeg faktisk har gjort. Altså, jeg tror Henrik kommer til å... Han er jo så kaks, for han er så sikkert sånn... Ja, hva faen? Er det ikke lov å gjøre det, liksom? At han kommer til å være litt sånn relaxed. Sånn. Henrik, ditt scenario er som følger. Under det fantastiske artistnavnet ditt, Henrik von Grogg, så har du lånt en Porsche, du har kjørt rundt på østkanten, sveiv ned vinduet og ropt «Stay keg!» til tilfeldig forbipasserende. Så må vi ikke glede nok, så krasjet du tilfeldigvis også i en boligblokk. Du stakk naturligvis fra stedet, for du ble så redd for konsekvensene. Men det finnes jo masse bilder av deg på internett, hvor du både går rundt og sier «Stay keg!» og krasjer i denne boligblokken. Kan du forstå at mennesker på østkanten kan synes det nedlatende at du drar liksom rundt på østkanten og roper «Stay keg!» og krasjer med en Porsche? Ikke det. Man må tåle det, eller? Oh. Nei, altså, jeg ser ikke på det som noe sånn veldig farlig greier, altså, jeg er ikke det. Nei. Var det andre personer som kom i fare her? Nei, rett i blokka. Men politiet sier jo at de har startet noen etterforsking, og det var jo flere mennesker som så dette. Det å stikke fra et åsted etter en ulykke er jo en kriminell handling. Er det noe du... har tenkt på? Men det gjorde jeg ikke. Jo, det ligger jo bilder av deg på internett hvor du løper vekk fra området etter du har krasjet med Porschen. Ok. Ja. Nei, det med å stikke av var egentlig nytt for meg. Det var nytt for deg? Ja. Ja, for det har ikke du reflektert over før nå. Nei, jeg mener at jeg sto der og ventet på politiet, altså. Ja, men vil du si at generelt er du et menneske man kan stole på? Ja, det vil jeg si. Men nå har du akkurat løyet for oss. Med hva da? Du sa først at du ikke stakk fra åstedet, og så stakk du fra åstedet. Hvorfor skal vi stole på deg, Henrik? Hvorfor dere skal stole på meg? Ja. Det er jo litt viktig. Du lever jo av å produsere innhold. Mm. Sant? Og det er veldig mange mennesker som ser opp til deg. Mm. Og nå sitter du her og lyger om ting du har gjort. Mm. Og så forventer du at vi skal ta deg alvorlig. Ja. Ja, nei, det kommer opp noen bilder her nå. Ja. Hvor jeg faktisk husker at jeg kanskje løp fra åstedet, ja. Ja. Jeg skjønner. Så da vil jeg bare legge meg helt flat på det egentlig, og bare si at... Ja. Unnskyld, jeg dreit meg ut her. Nei, men det er bra. Mm. Tusen takk, Henrik. Mm, takk. Dette var jo veldig, veldig spennende å være med på. Jeg har lagd liksom... Nå tenkte jeg at jeg satt der litt som journalist. Jeg har liksom lagd hver sin avisoverskrift, basert på det dere sa. Henrik, da tenker jeg liksom et sånt fint dagbladoppslag med bilder av deg liksom med solbriller i Porsche. TikTok, Henrik, helt normalt å krasje i Porsche med bilder av deg i Porschen. Og hvor mye av saken handler om hvordan du glemte at du hadde stukket av etterpå. Ja. Vegard, så tror jeg at jeg ville valgt Vegard Harm til krig mot miljøbevegelsen. Og så et sitatstrek. Veganere er jævlig slitsom. Det er hyggelig, da. Ja. Så, Nora. Du hadde jo en veldig spennende, jeg vil si, nesten moderne raseteori. Liksom om hvordan ulike grupper har verdi i samfunnet. Avisoverskriften din, Nora, er rødhårede nesten like ille som handikappede. For å si for alle tre, så ville neppe sosiale medier liksom dempet seg veldig etter denne lille seansen her. Men, for å si det som var bra, jeg synes at du, Henrik, på en måte forsvarte deg selv med litt grann... Altså, det var jo en form for integritet inni deg, et eller annet sted. Han satt bare veldig langt inne. Og faktisk, når du ble konfrontert med de faktiske forholdene, da sklei du altså mot en beklagelse. Vi har en skala fra 1 til 5, ja. Hvor 5 er best, og 1 er dårligst. Mm. Så jeg gir deg 2. Oi, det var ikke bra. Det var ikke det. Men det var, altså... Du kan ikke si det så. Jeg gir deg 2! Ja, men du, Vegard, synes jeg... Du begynte jo bra. Altså, du gikk jo inn i dette med denne kjøttkjolen med store innlevelser. Forsøkte å dra opp et slags sånn ironiforsvar som jeg tror du kunne overlevd. Men så gikk du jo ned i dette kaninhullet med veganerne. Og så er det også det at du er jo i krise, så er det også sånn at de som er populære i utgangspunktet har mer å gå på. Så du kan nok slippe unna med ting som Nora og Henrik, som kanskje ikke er så kjent. Hei, du husker jo ikke navnet mitt på starten, så jeg sliter jo allerede her. Sånn, ja. Du ser jo det. Så derfor lander du, Vegard, du lander også på 2.
Ja. Du, Nora, må jeg si, overrasket veldig positivt. Fordi at du valgte jo å gjøre det som er veldig vanskelig. Du gjorde jo om pressekonferansen til et stand-up-show. Og dermed så inntok du en slags meta-holdning til det hele. Hvor publikum da måtte liksom ta stilling til, er dette egentlig bare en forestilling, eller hva er dette her for noe? Og det beste egentlig argumentet ditt var at du faktisk hadde gjort opp med den som var fornærmet. Og det kom jo frem på slutten. Og der datt jo liksom bunnen ut av mitt journalistiske prosjekt hvor jeg skulle rive deg ned. Så til tross for det, det vil si en veldig sånn ukonvensjonell tilnærming til krisehåndtering, så vinner du jo denne konkurransen med en veldig sterk treer. Herre fred! Men det var veldig hyggelig å være sammen med dere. Og det var veldig kjekt å se så mye kommunikasjonskompetanse samlet på ett sted. Det er ikke det ofte vi får. Og lykke til videre på Christiania Challenge. Tusen takk. Takk for det. Gratulerer, Nora, yeah! med seier! Ja da, der er du god. Du ble ikke cancelet, det var for litt, det vet jeg ikke. Men uansett, sånn ser poengtavla ut akkurat nå. Med neste episode, Henrik, så kan vi ta en revansj, for da skal vi ta jazz oss i noen dans. Vi må opp i ringa. Sjekk ut dette, da. Dette går så. Ja, må ikke du være kokken, da? Dette orker jeg faktisk ikke. Men vi må danse litt mer. Ikke, nå må du roe deg kraftig ned. Hvis du har lyst til å lese mer om HR, markedsføring og kommunikasjon, så er det bare å trekke på lenka og få litt informasjon. Det synes jeg er nydelig. Ha det!